Det er helt fantastisk å følge skuespillerne under hele prøveperioden og legge. Jeg har vært på en måte sånn live DJ i prøvesalen og prøvd ut tema under forskjellige partier. Det er en drømmesituasjon. Helt fantastisk å få lov til å kunne bygge opp under forskjellige stemninger. Så har vi mye regn og måseskrik, som faktisk ikke er måse, men som er strykerne som spiller. Så det, men det høres ut som måse. Det å få lov til å jobbe med strykerne fra Arktisk symfoniorkester og med Joakim Monsen som spiller trekkspill og bare se at ting faller på plass, er helt fantastisk. Og så da, for igjen å klippe det opp og ødelegge det og ta det baklengs og i det hele tatt. Det er jo spesielt å lage musikk til Jon Fosse, fordi spesielt Drøm om høsten, for at man hopper frem og tilbake i tid, og ting blir repetert. Og derfor så er det også da viktig at man kjenner seg igjen på steder i musikken, emosjonelt. Jeg vil vel at publikum skal sitte igjen med mye følelser. Det er jo stryk, og det er swells, og det at det skal rive litt i publikum. At det skal være fint, og at det skal være emosjonelt. Så det håper jeg at det er klart.